rundt i trehytta mi. Er ikke det koselig her? Dere, snart er det påske, og jeg gleder meg til å ha fri, gå på ski, spille spill. Kanskje får jeg et påskeegg også. Og når det gjelder påskeegg, vet dere egentlig hvorfor vi har det? Og påskehare? Ikke? Det vet jeg. En gang, for lenge, lenge siden, så bodde det en liten fugl som het Lepus, langt inne i en stor skog. Der hadde han det ganske bra, men ikke helt. For i den skogen så bodde det også en fæl og fryktelig jeger som het Orion. Her, ja. Orion, han jakta på alle dyrene i skogen, men han var spesielt farlig for småfugler. Lepus gjorde hva han kunne for å holde seg unna, men en dag, da han satt og ruga på eggene i redet sitt, så hørte han noe. Det var lyden av tunge skritt som nærmet seg. Det var Orion. Hva skulle Lepus gjøre? Han kunne jo ikke bare fly av sted. For hva med eggene? Å, kjære snille Orion, vær så snill og spare redet mitt, sa Lepus. Men tror dere at Orion hørte på han? Nei, det gjorde han ikke. Han trampa i stykker redet og knuste alle eggene til Lepus. Som dere kan tenke dere, så ble Lepus veldig lei seg. Hva skal han gjøre nå? Men i den skogen så bodde det også en vårgudinne. Og hun var både klok og god og snill mot alle dyrene. Kanskje hun kunne hjelpe ham? Lepus dro for å snakke med henne. Å, kjære vårgudinne, jeg vil ikke være en fugl lenger. Jeg vil være et annet dyr som er rask og springer og smart, sånn at jeg kan lure jegeren. Tror dere at vår gudinne kan hjelpe han med det? Ja, det kan hun, for hun har nemlig magiske krefter. Og nå, mens hun hjelper han å trylle, så må dere lukke øynene. Ok? Trylle, trylle, trylle. Trylle, trylle, trylle. Trylle, trylle, trylle. Nå kan dere åpne den. Ta-da! Hun har forvandlet Lepus til en hare. Som dere vet, så er hara superrask å springe, og jeg kan hoppe kjempehøyt. Og det er ingen som får tak i en hare. Heller ikke Orion. Uansett hvor mye han prøvde. Og det er jo bra. Men neste vår, så ble Lepus lei seg igjen. Og igjen så dro han for å snakke med vårgudinne. Åh, kjære vårgudinne. Jeg har det bra som hare, det er ikke det, men det er bare det at nå på våren så føles det så rart. For du skjønner, jeg har laget et rede ute i skogen, men det er ingen egg i det. Jeg sovner så fryktelig å kunne legge egg. Men det kan vel ikke vårgudinne hjelpe han med, for hara kan jo ikke legge egg. Eller? Kanskje hun skal prøve. Og da vet dere hva dere må gjøre. Dere må lukke øynene mens vårgudinne triller. Trylle, trylle, trylle. Trylle, trylle, trylle. Trylle, trylle, trylle. Sånn. Nå kan dere åpne den. Neimen. Neimen, se Lepus. Tre egg i redet til Lepus. Dette er min gave til deg, sier vår gudinne. Hver vår så skal du nå få lov til å legge egg en gang, hver gang det er påske. Og derfor er det at vi har påskehare og påskeegg, og bra er jo det. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Jeg lurer på, om det går an å spise det her. Marsipan. God påske!